Evita Kaffebar i Smalgangen er et møtested for mange som bor på og rundt Grønlandstorg. Det er et sted der folk fra mange kulturer møtes, og der det er lett å bli kjent med folk. Selv pleier jeg å besøke stedet minst en par ganger om dagen. Og det var her jeg først ble kjent med folk i området, da jeg for noen år siden flyttet hit. På Evita får en vite det meste som skjer i nabolaget, både av gode og dårlige nyheter. Og hvis det er noen som ikke er å se på en stund, blir vedkommende etterlyst for å finne ut hva som kan ha skjedd. På Evita blir en fort god venn med mange. Mange av gjestene har bodd her lenge og har ingen planer om å flytte. Smalgangen og området rundt er ingen ghetto, i alle fall ikke foreløpig. Og vi etnisk norske som er her ønsker å bidra til at området rundt Grønlandstorg forblir flerkulturelt, og der en betydelig andel av befolkningen har norske røtter. Men også på Grønland er det forholdsvis få etnisk norske småbarnsforeldre, og de som er her sender sine barn på skoler utenfor nærområdet.